Visste du at du kan tegne i Word? Vi har nå fått et nytt fagmark som heter tegn, og her ligger det en del forskjellige penner. Pennene er egentlig bare for å ha forskjellige farger. Hvis jeg trykker på svart, så kan jeg gå på skjermen, og så kan jeg tegne en svart sirkel for eksempel. Hvis jeg går på rød her, så skal jeg vise. Her kan vi velge litt i forhold til tykkelse, så da kan jeg velge en tjukkere strek, som jeg for eksempel tegner enda en større ring rundt den svarte. Jeg kan også gå inn på denne grå her, og så kan jeg vise at jeg har flere muligheter og flere farger. Her kan jeg velge ut omtrent hvem det skulle være av farge, og jeg kan tegne så med denne fargen. Vi har også et viskelær som vi kan gå og trykke på de tingene som vi ønsker å ta bort. Vi har også en mulighet her til å bruke et valg som er å spore endringer. Hvis du ser nå borte til høyre, så ser du hvordan du skal kunne tegne for å erstatte, bytte ut ord, få linjeskift og så videre, hvis du er så heldig å ha en touchpad som du kan tegne på. Og det er ikke til å stikke under en stol at en type touchpad er absolutt å foretrekke når man skal tegne. Det er mye enklere enn å tegne med en mus som jeg gjorde nå. Nå har jeg tatt fram min iPad, og her har jeg også en penn, og jeg har gått inn i det samme Word-dokumentet, så nå skal jeg prøve å tegne litt. Nå ble det veldig synlig at jeg ikke er så bra til å tegne, men nå ser du på skjermen tegningen min, som da er i hvert fall veldig mye bedre enn hvis jeg skulle tegne med selve musa mi. Så vil jeg også vise den her som heter avspilling for håndskrift, for her kan du faktisk se hele tegneprosessen mens jeg tegner det, vist på skjermen. Det er viktig å trykke på denne pila oppe til venstre når du skal gå ut av tegnefunksjonen og få Word til å oppføre seg som vanlig.